Det er jo et interessant trekk med marinen, at den er eldre enn grunnloven. Altså en uke eldre enn grunnloven. Den ble altså etablert av Eidsvollsforsamlingen før man hadde en grunnlov. Det er bare å se på den norske kysten, så skjønner en at det er viktig å ha et sjøforsvar. Og vi har helt sikkert hatt sjøforsvar langs kysten av Norge, helt siden ja, det første folk har flyttet hit. Allerede fra midten av 900 hadde Norge sitt første organiserte sjøforsvar. Det ble kallet Leidangsordningen, der kystdistrikter stilte opp med skip, mannskap og proviant til kongens rådvelde. Men for 200 år siden så ble sjøforsvaret skipet. Og i dette programmet så skal du få vite mer om den spennende saga, og du skal få vite hva sjøforsvaret er i dag. I 500 år har sjøforsvaret seglt under et orlogsflagg som har vært kjennemerket på marinen sine fartøy og avdelinger. Nå skulle sjøforsvaret hele 16 faner, ei for hver avdeling. Sjøforsvaret feirer seg selv med storslått oppbud av fartøy i Bergen og en festforestilling i Grieghallen. I Oslo er det en simulert gisselsituasjon gjennomført av de tøffeste guttene i klassen, marinejegerne. At marin alltid har vært viktig for Norge er det ingen tvil om. Man hadde ikke balkonger, man hadde ikke erklært sitt eget rike, men likevel etablerte man en marine. Og det tror jeg har sammenheng med stormaktsspillet omkring Norge i 1814. Nemlig forholdet mellom Russland og Storbritannia. Der Russland og Storbritannia kom til et kompromiss som var at Norge skulle inn i en personalunion med Sverige. Det var for at Russland var interessert i at svenskene ikke skulle kaste sine øyne på å gjenerobre Finland, skulle de få Norge i stedet for. Det var den russiske interessen. Den engelske interessen var at denne unionen skulle være svakest mulig, og at Norge skulle ha mesteparten av kontroll på sjøområdene. Og husk at han som eide Eidsvollsbygningen, han var ikke på Eidsvoll. Han var spesialutsending i London. Norge hadde i 1814 hatt felles flåte med Danmark i nærmere 300 år, og 12. april 1814 avla sjøoffiserene ed til stattholder Christian Fredrik, som hadde sammenkalt til en grunnlovsforhandling. Et viktig steg mot selvstendet var teket. Det blir jo på en måte en slags vekstfase da, for marinen. Ja, det, etter hvert gjør det jo det. Vi hadde en kronprins som styrte helt den første perioden, fordi svenskekongen var dement og helt utenfor. Etter hvert tok jo Karl Johan over og ble konge, og Karl Johan hadde store planer for felles rike Norge-Sverige. Han ville bygge en stor norsk flåte, og til det trengte han en stor flåtehavn. Så han satt ned en kommisjon i 1815 som begynte å se på hvor den skulle ligge, som erstatning for Fredriksvern, Stavern, som var den flåten vi hadde hatt, flåtehavnen vi hadde hatt fram til da. Og da peker de på Horten, og hva var grunnen til at Horten ble da hovedbasen for marinen? Ja, det var en tilfeldighet, fordi Horten skulle egentlig ikke vært hovedbase. De hadde bestemt seg for et helt annet sted i Norge. Men ved en tilfeldighet så var det noen som grente igjen en kjørepisk på en ferjetur, og så oppdaget de Horten ved en tilfeldighet, og vi pleier litt spøkefullt å si her i byen at Horten ble til ved en tilfeldighet, og siden har byen vært sterkt preget av det samme. Men denne fasen som jeg da går inn i, når Horten blir hovedbase for sjøforsvaret, da begynner vi å bygge oss opp en ganske stor og internasjonal imponerende flåte, og en av de første skipene, eller det første skipene vi bygger, er jo denne fregatten Freya. Ja, Freya begynte de å bygge med en gang. Altså i 1820 tok de det første stoppastikket her i Horten for å bygge den nye marinebasen. Og samtidig som de bygget opp en helt stor, flott marinebase og hadde store planer for hva det skulle bli, så var det viktig å begynne å bygge fartøy. 1828 gikk Freya som første byggenummer på vannet, og Freya ble også det første simulatoren, kan du si, for norske sjøoffiserer. De trengte jo et sted å øve, lære seg hva ting het ombord, hvor alle tauverkene gikk og alt sammen. Så da bygget man denne modellen før man bygget originalfartøyet, så man både hadde noe å se etter mens man bygget, og fordi man kunne begynne å lære opp unge norske sjøoffiserer ombord. Og opplæring og utdanning var utrolig viktig, og da bygger jeg en
skoler. Vi får da her i Horten den første tekniske skolen i hele landet. Ja, da gjør vi et hopp til 1855, men da går den teknologiske utviklingen så raskt at marinen ser at vi trenger å skaffe mer kompetent mannskap og kunnskap. Og så lager man den første tekniske skolen, som du sier, Hortensteknikeren. Som jeg kan si at Sjøforsvaret var med da, og skapte den teknologiske utviklingen man har haft her i nasjonen. Ja, det har man. Det er kanskje veldig underkommunisert at både Sjøforsvaret og Forsvaret generelt har jo stått i spiss for veldig mye av den teknologiske utviklingen. Her på Horten gjelder jo ikke det bare innenfor skipsbygging, det gjelder også mye senere på elektronikkindustrien, som er en stor hovedinntektskilde i dagens lokalsamfunn. Radarer og... sonarer og undervannsteknologi. En av de største tekniske omveltningene i Sjøforsvarets saga skjedde i perioden 1860-1885. Over natta ble hele den tradisjonelle seilskuteflåten umoderne. Vi får da overgangen fra tre til stål, og vi går fra forladerkanoner til de mer presise riflakanonene. Bakgrunnen for dette er at monitoren ble introdusert. Et fartøy med lågt fribord, bygd i stål og med en dreibar kanon på dekk. Samstundes kommer de slankere og raskere kanonbåtene, og snart også den helt nye typen marinefartøy, torpedobåten, og Norge får verdens første. MTB-en Blink her representerer kanskje det norskeste av marinefartøyene. Denne typen fartøy er det vi har hatt mest av, og den viderefører jo tradisjonen for de gamle rokanonsjaluppene, og de skulle forsvare da kysten vår, det nære kystområdet, hurtiggående, mye ildkraft, ta vare på den langstrakte og kronglete kysten vår. Det er kanskje det fartøyet som vi har brukt mest av her til lands. Og under den kalde krigen til dømes, så hadde vi 40 slike for å forsvare oss. Og en av grunnene til at denne typen båter ble brukt så lenge, er jo at de blant annet ble fornyet da med pingvinraketter som er laget på Kongsberg. Og denne typen fartøy brukte vi helt frem til 2007. Disse små, raske båtene er noe den norske marinen alltid vil ha bruk for. Mykje har skjedd. De gamle MTB-ene har blitt til hypermoderne korvetter. Og i 1962 så flytta marinens hovedbase for Karl Johansvern til Håkonsvern her i Bergen. Nordens største marinebase. At marinen flytter fra Horten til Bergen er først og fremst av strategisk karakter. Erfaringene fra krigen og den nye spente situasjonen under kald krig fører til at Norge ble strategisk viktig for NATO. Kysten og havområdene i nord kommer i fokus, og tilstedeværelsen på kysten blir viktigere og viktigere. På Håkonsvern jobber inntil 3500 offiserer, sivile og vernepliktige på basen. Her har de blant annet egen brannstasjon, treningsanlegg, sykestove og lege- og tannlegekontor, foruten kjøkken, forlegninger og verkstader. En betegner gjerne Håkonsvern som er et samfunn i miniatyr. KNM Harald Hårfagre ligger utenfor Stavanger og er Norges største militære rekruttskole. Alle som skal tjenestegjøre i Sjøforsvaret og i Luftforsvaret har rekrutt-tida si her. På de 6-8 vekene er du innom tema som militær framferd, våpenopplæring, stridsteknikk og romvask. Disse rekruttene skal nå få spennende jobber rundt omkring i våre operative avdelinger og fartøy i Sjøforsvaret. Og de vil utgjøre en veldig viktig del av det personellet som tjenestegjør både ombord og ved operative avdelinger. Hvor skal den etter rekruttskole? VS på Konsern. Ok. Og det er nettopp på Konsern at de fleste velger å gå videre. Nå skal du få være med på en reise i det moderne norske sjøforsvaret anno 2014. Det første vi skal gjøre er å gå ombord på et av de moderne skoleskipene. Sjøkrigsskolen ligger på Laksevåg utenfor Bergen. Danningen ved Sjøkrigsskolen har lange tradisjoner og kan spores helt attende til 1701, da Søkadettakademiet i København begynner utdanning av sjøforsvaret til den dansk-norske fellesflåten. Under 2. verdenskrigen ble sjøforsvaret reorganisert og bygd opp i Storbritannia. Etter krigen ble alt flyttet til Oslo, og det var først fra 1960 at Sjøkrigsskolen ble etablert i Bergen. Vi lager da en applikasjon som kjører da på en iPad, hvor vi skal da styre denne båten her. Nå tilbyr Sjøkrigsskolen bachelorstudium innen maritime fag, tekniske fag som fordømes elektronikk og skipsteknikk, og økonomisk administrative fag. Selv om det er mye teoretiske fag,
så får elevene likevel kjørt seg fysisk. Omtrent som i gamle dager. Ok, Stian. I dag skal vi ha navigasjonstrening med 3-klassen. Mm. Ja, nå er vi på vei opp på Storbroen, den største simulatoren vi har. Så her lærer da kadettene å styre skip. Blant annet styre skip, men også veldig mye på lederskap. Eller 2,85. 15 sekunder til turn. Kast over til 3, 1, 5 grader. Men hva tror du har endret seg da fra de som var kadetter på Sjøkrigsskolen for 200 år siden og frem til i dag? Det som jeg vet har endret seg, det er alderen på kadettene. Ja. I gode gamle dager så var de relativt mye yngre enn de er i dag. Så det er selvfølgelig en stor forskjell. Det er blitt flere av de. Vi ville gjerne utdannet enda flere her i dag, men de var ikke så mange når de begynte i 1817 i Stavern. Så har selvfølgelig fagene utviklet seg videre. Vi har nok blitt litt mer sivil de siste årene enn de var på den tiden. Men hva tror du er likt? Nei, den militære profesjonen er nok lik. De gikk i uniform den gangen, vi går i uniform fortsatt. De var nok litt opptatt av å holde seg i fysisk form den gangen også, tror jeg. Det gjør vi også nå. Så den på en måte militære biten, den er relativt lik, sånn sett, det tror jeg. Hvordan tror du utdanningen Sjøforsvaret kommer til å utvikle seg videre fremover da? Jeg tror nok den kommer til å være relativt lik. Min filosofi er jo at når samfunnet der ute, altså utenfor portene våre, har endret seg, så må vi altså endre oss med. Sånn er verden blitt i dag. Det er ikke det militære som styrer alt, det er nok mer det sivile. Spørsmålet, trenger Norge et teknologisk forsvarsuniversitet? Et slags forsvarets NTNU? Må man ta skrittet fullt ut? I Tyskland har man universiteter Bundeswehr. I flere andre land har det, og Norge burde være så ressursrikt at vi kanskje burde kunne lage en veldig høy teknologisk forsvarsutdannelse. Og igjen, før NTH kom i Trondheim, så var jo det Hæren, særlig da, men også marinen, som utdannet ingeniørene. Det var offiserer som bygget de første jernbanene og veiene. Det var ikke sivilingeniører, det var militæringeniører som gjorde det. Vi er på en måte i den situasjonen som du hadde i 1860-årene. Nå, at vi egentlig spørsmålet om hvem skal eie kompetansen. Og jeg mener jo at forsvaret bør gjøre mer for å kunne eie den kompetansen de selv utvikler. I 1860 gikk Europas skrekk, som det ble kallet, dampfregatten Kong Sverre på vattnet. Den ble bygd for en besetning på 550 mann, og var ikke bare det største fartøyet marinen noensinne hadde bygd, det var også det dyreste. Kong Sverre fikk bare ett tokt på 4 måneder i 1864. Etter dette ble det brukt som logi- og øvelseskip på Karl Johansvern. Samstundes tilspisset konflikten med Sverige seg. Og da begynner vi å bygge større båter, flere båter, og vi bygger oss opp mot 1905. For det noen i Sjøforsvaret begynner med da, når de ser at det tilspisser seg litt i 1905, det er jo å vise hva en har å by på og begynne med øvelser, og de melder seg liksom på unionskampen. Ja, og den kampen utspiller seg jo også internt i Sjøforsvaret, hvor de to admiralene, Sparre og Børresen, er helt uenige om hvordan de eventuelt skal møte svenskene. Børresen vil jo møte svenskene offensivt og ute, så langt ute som mulig, mens Sparre har en mer tilbaketrukket rolle og mener at vi skal trekke oss tilbake og møte de litt godt inn i Oslofjorden. Og dette blir jo en konflikt som varer i hele denne perioden, og også etter 1905. For det blir ikke da trefninger mellom den norske og den svenske marinen i 1905. Det går jo fredelig for seg. Det gjør det, men jeg tror mange hadde stor glede og nytte av de øvelsene og det som skjedde i denne perioden. Vi fikk jo virkelig satt marinen på krigsfot og trent veldig iherdig. Så de hadde stor nytte av den perioden som de var inne i da. Men du vil si at rundt sånn århundreskiftet, rundt 1900, så har Norge en av de flotteste og mest moderne flåtene i hele verden. Ja, om ikke i hele verden, så i hvert fall i vårt nærområde så hadde vi det. Vi hadde en slagkraftig marine med panserskipene våre som var nybygde, 4 flotte panserskip og en rekke kanonbåter av 2. og 3. klasse, så vi hadde mye materiell på den perioden. Vil du si at det er kanskje høydepunktet i de 200 årene med Sjøforsvaret? Jeg tror det er mange høydepunkter i Sjøforsvaret. Det har bølget opp og ned i mange perioder, men det er nok et av de, ja.
Og så etter 1905 så begynner vi da å nærme oss på det som blir første verdenskrigen. Og når vi kommer til 1914 så har vi altså da en relativt kapabel marine å vise til når krigshandlingene begynner. Ja, vi har en stor flåte, og vi har til og med en så stor flåte at vi har mulighet for å legge panserskipene litt i reserve til å møte en eventuell annen type konflikt, sånn at vi har nok av småfartøyer og andre fartøyer til å ta denne. Men samtidig så settes jo hele sjøforsvaret på en veldig stor prøve. Det er mange mann som må på plass for å drive en nøytralitetstjeneste gjennom disse fire årene, og det tærer på. Det var regjeringen sitt ønske å gjøre som Danmark og Sverige og være nøytrale, men likevel beskytte skipsfarten vår. Norge hadde en effektiv nøytralitetsvakt. Etter første verdenskrig, da går jo det norske sjøforsvaret inn i virkelig en dval- og en nedbyggingsperiode. Ja, da kommer jo det brukne geværsperioden, hvor det ikke er noen som vil at det skal være en ny krig. Man har tenkt at en ny verdenskrig av dette dimensjonen kommer aldri til å skje igjen. Et forsvar, det er vi ikke avhengige av å ha på denne måten. Og så bygges alt sammen ned, og det blir jo ikke bevilget omtrent penger i det hele tatt i denne perioden til fornyelse. Og det vi ser er jo at den marinen vi hadde, som var moderne i 1905, som har tålt en lang krig i første verdenskrig, den bare fortsetter å leve og blir bare dårligere og dårligere. Med unntak av det som skjedde under 2. verdenskrigen, så kom ikke den store norske opprustningen før flåteplanen 1960. Da gravde Stortinget djupt i statskassa og la svimlende 840 millioner på bordet, der halve beløpet ble finansiert av USA. En av grunnene til at flåteplanen ble så omfattende, var at Stortinget mente at marinen kunne drives mer effektivt og økonomisk for å bygge flere og mindre fartøy tilpasset den norske skjærgården. Dette førte til 50 nye fartøy og en stor oppgradering av kystartilleriet langs kysten vår. Det siste tilskottet på fregattstammen var KNM Fridtjof Nansen, som ble bygd i 2005 sammen med fire andre. Men dette med fregatter er jo ikke noe nytt. Vi har jo hatt det lenge. Mange hundre år. Men er oppgavene de samme, eller har de endret seg? Jeg tror nok at noen av oppgavene kan være det samme. For eksempel piratjakt. Det driver vi med andre. Ja. Så i gamle dager så var det da seglfregatter som jakta på engelske pirater og sjørøvere. Og nå har det vært også å jakte på pirater i Adenbukta. Det stemmer. Vi har hatt et veldig spennende år bak oss med denne besetningen. Vi har vært flaggskip i NATOs, en av NATOs stående fregatt-destroyer-styrker i ett år. Hva betyr det å være flaggskip? Da tar vi med oss en styrkesjef og en stab som leder en styrke av fregatter og destroyere. Og denne gangen var det en norsk styrkesjef. To mann som delte på denne jobben. To skrog brukte vi, Fridtjof Nansen først. Delte oppgaven med en annen besetning, og så var vi alene med Thor Heyerdahl etter jul. Hva er spesielt med dette toktet som det er på nå? Nå er vi på en operasjon. På vegne av Stortinget, som har bestemt at vi skal seile en fregatt opp til Svalbard-sonen en gang i året. Og det er fordi vi skal opp og vise at vi har evne og vilje til å hevde norsk suverenitet og støtte i myndighetsutøvelsen i farvannet, altså de norsk territorialfarvannet rundt Svalbard. Det er like viktig for oss å trene i disse områdene og ha operasjoner her, som det er at når vi er i Adenbukten og kan mestre det indiske havet som Barentshavet. Og mannskapet ditt her da, Sjøforsvaret er nå 200 år. Hva tror du har endret seg, og hva tror du er likt for en som er ombord på et norsk marinefartøy? Ja, folk er folk. Det har de vært av alle tider. Det er klart at jeg vil tro at du finner igjen en god del av de gamle tradisjonene, den hierarkiske oppbygningen, sjømannskap og disse tingene her. Men kanskje lederskap har endret seg litt. Vi har lagt mye fokus den siste tiden på at vi utdanner kadettene våre med sjøkrigsskolen på nettopp seilskuter, for at de skal få med seg noe av den gamle tradisjonen. Og det ser vi når de kommer ombord, at de vet hvordan de skal knytte en halsstikk nå da. Thank you.
Hva slags øvelse er det du driver med her nå da, Anders? Nei, nå har vi en klart skipøvelse. Så det går mest ut på, for oss nede på avaristasjonen, så går det mest ut på to ting egentlig. Å fikse eventuelle branner, slukke de, få rydda opp og få sjekket hva som er ødelagt. Og eventuelt hvis vi har fått hull i skroget, så må vi jo tette igjen hullene med en såkalt stempling. Så det er de to tingene som er mest viktige for oss. Og hva er planen din når du er ferdig som vernepliktig? Om noen dager så verver jeg meg, og så blir jeg værende her i hvert fall en stund til. Og skal egentlig gjøre akkurat det samme, bare at nå får jeg litt betalt for det. Jeg let KNM Fridtjof Nansen segle sin egen sjø utenfor Longyearbyen for å slå av en prat med generalinspektøren i Sjøforsvaret. Hva er det som gjør at du vil ha den jobben å være en av våre folk i Sjøforsvaret? Jeg har alltid vært en sjømann og alltid hatt interesse for sjøen. Så jeg begynte allerede som 13-åring som messegutt på fiskebåt og har vært på fiskeriet i veldig mange av de norske farvannene, på tråler og garnbåt og linebåt på Grønland og i Norge. Så når jeg begynte i Sjøforsvaret som 18-19-åring, så ble jeg fascinert av å fortsette i Sjøforsvaret. Men tror du det er noen likskaper mellom de som var offiserer i Sjøforsvaret for 200 år siden og i dag? For 200 år siden så var Norge en fattig nasjon. Og vi var kjent for å ha veldig gode sjøfolk. Vi er et folk som lever av havet og på havet. Og norske sjøfolk, de bemannet altså den nederlandske marine, vi var den dansk-norske marine, og vi var den russiske marine. Så jeg tror det å være sjøfolk, og det å håndtere situasjoner på havet, det er noe vi ser i dag i kystvakten vår. Vi er veldig flinke, og vi ser det også i marin, at vi er attraktive samarbeidspartnere. I det sivile samfunnet så snakker vi om modernisering, automatisering, vi snakker om kreativitet, vi snakker om at folk må være innstillt på å lage strukturer som kan forandre seg etter behov. Men det er nøyaktig det samme utfordringen ved et fremtidig forsvar. Det må være mobilt, det må være høyteknologisk, men det må også være, ha en veldig forandringsevne til å møte ulike oppdrag. Altså, for å ta ett eksempel, når vi etablerte marinejegerkommandoen i sin tid, så var det jo for å beskytte blant annet oljeplattformen i Nordsjøen og ha mannskaper som kan beskytte ressursene i havområdene mot terroraksjoner eller andre ting. Det var jo ingen som hadde forestilt seg at disse marinelegene skulle befinne seg i 3000 meter over havet i Hindukushfjellet, i dyp cover, ikke sant, under Afghanistan-krigen. Så disse spesialstyrkene våre har jo blitt vist en veldig evne til å tilpasse seg ulike oppdrag som er helt forskjellige fra det som var grunnlaget for dette. Nå er vi i Harstad, og her på Trondenes leir har Sjøforsvaret spesialutdannet mannskaper som blir satt inn i krevende operasjoner hjemme og ute. Forskjellen på kystjegere og marinejegere? Litt forenklet så kan vi si at marinejegerne jobber bak fiendens linjer, mens kystjegerne jobber fremskutt i forhold til den øvrige delen av marinen. Så det er egentlig de som kanskje da møter fienden først, eller finner fienden da? Det primære oppdraget til kystjegerkommandoen er å hente inn informasjon og gi et beslutningsgrunnlag, tror jeg for. Og dette å kunne ta ut, bekjempe mål. Oppdraget Reksyr er et døme på hvordan forsvaret bidrar i en utenrikspolitisk vanskelig situasjon. USA ønsker å fjerne alle muligheter for bruk av kjemiske våpen i Syria. Norges bidrag kan en se på som et av de første tiltakene i kampen mot IS. Det var et stort bidrag fra hele marinens jegervåpen med på denne operasjonen, og den primære oppgaven til marinens jegervåpen var å gi styrkebeskyttelse, både til fregatten, men ikke minst til MV Taiko, og beskytte dette. Og vi var også vi som var med inn
og hentet ut på kai i Syria og få fraktet ut de kjemiske våpen. Hvordan var det å være der da, som norsk soldat? Det var en spesiell opplevelse. Et forholdsvis udramatisk oppdrag for våpenet, men i en veldig spesiell internasjonal politisk situasjon rundt Syria og den avtalen som ble gjort for i et godt samarbeid for å redusere og ta ut denne kapasiteten sånn at de kjemiske våpenene ble fraktet ut av Syria. At det er konflikter i Midtøsten, Asia og Afrika er ikke noe nytt. Og siden Norge er medlem av NATO, så lyt med hjelpa der det trengs. I skarpe krigsoppdrag er det alltid en risiko forbundet med oppdraget som ble utført, og det gikk riktig gale den 27. juni 2010, da en norsk patrulje kjørte på en landmine i Afghanistan. Jeg tror det er liksom innstillingen til deg som gjorde dette, enten det var under krigen eller før det, har forandret så mye. Jeg tror i hvert fall det er en forskjell ved at vi i dag løser oppdrag på helt andre plasser enn i hjemlandet. Det er nok lettere å offre seg for landet hjemme enn det å offre seg for landet et helt annet sted. Og det er en logisk utfordring å forklare det for mange, i hvert fall utenfor avdelingene. Men vi har i hvert fall sett vår rolle for det norske folk og for forsvaret å løse oppdrag som er vanskelige, som ikke alle andre kan ta fatt på. Det er krevende, så det krever mye trening og kompetanse til å gjøre de jobbene. 4-1-0, November, victory! Jeg venter på Georg vår og eldste sønnen vår, så det skal bli godt å få han hjem. Den 18. desember førre året kom KNM Fridtjof Nansen hjem fra nok et piratoppdrag i Adenbukta. Det er alltid godt å komme hjem til familie og venner. Opplevde mye, både om seg selv og hvordan man kommer overens med andre over lengre perioder med større belastning og ikke har muligheten til å være alene og være med på samtidig, ikke være med på å fange pirater, men være i piratvirksomhet og kjenne litt på at man kanskje ikke føler helt nytteverdien fordi at man ikke ser det konkret heller det man er med på. Og så lære seg å finne de måtene, se de måtene man faktisk er nyttig. Sånn er det. I dag, etter omleggingen av Forsvaret, så får vi veldig mye gode tilbakemeldinger på kvaliteten på det norske forsvaret, på ulike styrker, og ikke minst har vi fått tilbakemelding på Fridtjof Nansen sin innsats i forbindelse med Ocean Shields-operasjonene til NATO i Adenbukten. De gir god tilbakemelding på at det har vært høyt profesjonelt, godt kvalifisert personer, godt lederskap. En av de viktigste krigshendingene i Norge under 2. verdenskrigen var slaget ved Oscarsborg. Festningen sine våpen var over 40 år gamle, men under leding av oberst Birger Eriksen ble det tyske flaggskipet Blücher senket den 9. april 1940. Dette førte til at den tyske invasjonsstyrka ble forsenket nok til at konge og regjering fikk tid til å flykte lenger nord. Under krigen var den norske marinen lagt under brittisk leding, men med seglet fartøy under norsk kommando og med norsk besetning. Norge bidro på flere områder. Blant annet i eskorte- og konvoitjenesten i Atlanterhavet og i den engelske kanalen. Gjennom deltaking i MTB-operasjoner, minerydding og minelegging, og gjennom marineflygernes deltaking, høster marinen anerkjennelse for sin innsats. Størst betydning for det okkuperte Norge hadde nordsjøtrafikken og operasjonene langs kysten. Gjennom disse så folket hjemme at de ikke var glemte.
for hovedinnsatsen ble nedlagt ute for å vinne den store krigen. På den måten vant vi også vår fridom på heimebane. En av de som deltok under minnemarkeringene 70 år etter var Kristian Grønvold. Grunnen kanskje til at jeg har hatt sånn interesse for sjøen og det maritime, er jo at jeg har hatt min oppvekst i Sandefjord. Jeg kom til Sandefjord da jeg var 10 år gammel. Ønsket var jeg selvfølgelig da å kunne komme på hvalfangst, men min far sa at alt er til meg, gjør jeg ferdig på skolen først, gutten min, så kan vi se hva du vil gjøre. Han hadde selv forsøkt seg som sjømann med sin far, men det var ikke, hadde ikke vært vellykket, han hadde vært sjøsøk hele tiden. Under hele krigen var et stort antall av marinens oppgaver et godt stykke unna frontlinjene. Kristian Grønvold var selv stasjonert i London, og minnet for krigen kom lett til overflata under seremonien. Jeg tenkte i grunn på akkurat de dagene hvor invasjonen var. Vi tenkte på de tappere norske sjøfolkene, og ikke minst flyverne. For norske flyvåpen var jo veldig hårdt engasjert i invasjonen med sine flytokter innover, både av bombing og rekognosering. Det å ha med veteraner her i dag, som har vært med på dette i virkeligheten, og se de legge ned blomsterkrans på ankeret til det fartøy de selv var med på, i minne for de 33 skipskameratene som omkom, er en sterk opplevelse. I Normandie deltok Norge med 47 handelsskip, 7 årlagsfartøy og 2 norske jagerflyskvadroner. Fartøyet KNM Svenner var truffet av en tysk torpedo og gikk ned før det fikk skått et eneste skått. Hele 31 nordmenn og 2 britter omkom. Det er ikke tilfeldig at KNM Tor Heyerdahl i dag ligger ankret på nøyaktig samme staden som Svenner ble senket den 6. juni for 70 år siden. Vi glemmer alle de vonde og såre tingene, men husker de gode og de muntre episodene som vi var borte i. Og får oss en god latter sammen når vi gjennomfisker de. Jeg husker godt vi lå på Patriotic School, og min venn Ole Berg og jeg tok hverandre i hånden, så hverandre dypt i øynene og sa, vi skal ofre vårt liv for Norge. Det er alltid plass for gode minner. Det er viktig. Ja, hva andre ting har marinen bidratt med der de var tidlig ute da? Nei, fly er vel kanskje det som vi var aller tidligst ute med. Bakgrunnen for det var at vi i 1912 leste undervannsbåtoffiserene. De behersket jo det som var under vann. Og så plutselig så får de lese om fly, en svenske som heter Dahlbeck, som har tenkt å fly over Horten og slippe ned appelsiner på 17. mai. Sterk provokasjon i 1912. Det ender med at de bestemmer seg for å starte med flyving, og løytnant Dons, han skriver i dagboka si, det ble bestemt at vi skulle starte med flyving, og jeg reiste samme aften til Berlin. De kjøpte et fly, og ja. Han lærte seg å fly. Ja, han fikk aldri flysertifikat, han fikk noen flytimer, men skrev i dagboka si, når vi har kommet et stykke lenger ut, så skriver han, jeg har nå sett så mange fly lett å lande, at jeg tror jeg vet hvordan kunsten skal utøves, komme hjem for å fly, hilsen Dons. Og dette var starten på flyvåpenet. 1. juni 1912. Marinens flyvåpen som det første. Hærens flyvåpen kommer litt senere på året 1912, og de er som separate flyvåpen innenfor sine 2 våpengrener, helt fram til 1944, da de i Kanada under krigen ble slått sammen til det luftforsvaret vi kjenner i dag. Og luftforsvaret det begynte altså med noen galne ubåtoffiserer som satt og drakk punch her i Horten. Allereie på begynnelsen av 1900-tallet fattet norske offiserer interesse for utviklingen av undervannsbåter, og jobbet for å skaffe en undervannsbåt, mot Stortinget sitt ønske. Da Sverige under unionskonflikten i 1905 skaffet seg sin første undervannsbåt, Haien, ble det stor usikkerhet her hjemme, og i 1907 sa Stortinget ja.
Noreg fikk to år senere sin første undervannsbåt med krav om nødvendig hjelpefartøy. Ja, for det som finnes i marinens historie er jo en lang historie med støttefartøy, som er da til støtte for andre fartøy i forskjellige operasjoner, men dette må være et av de særeste. Ja, i hvert fall et av de mest spesielle. Bakgrunnen var jo at da vi hadde fått ubåter i 1909, så fikk man også et krav om i 1910 at man måtte ha krankapasitet, tilfelle man sank og ble liggende på bånd, så man kunne få folk opp igjen. Og dermed så bygget man kranfartøyet som da var ferdig i 1910. Jeg kan vel litt spøkefullt si at hvis du lurte på hvor de usynlige ubåtene var, så var det bare å lete etter kranfartøyet. Ja, for det var veldig synlig for å veldig oppe på havoverflata. Veldig markert. Sjøforsvaret har 6 ubåter i Ula-klassen. Her er det KNM Utstein som kommer til kai. Den veger 1000 tonn, er 60 meter lang og har et mannskap på 26. Men det er trångt her, og sånn må en være av en spesiell type for å holde ut her. Det kan jo være under her i dagesvis. Ja, så man må jo være i stand til å leve tett på andre mennesker og samarbeide med andre mennesker. Det er vel kanskje den viktigste egenskapen, i tillegg til selvfølgelig faglig dyktighet. Men ja, det er litt spesielt å være mange uker tett på hverandre. Da må man gå godt sammen, og vi blir en veldig god gjeng. Godt kameratskap i besetningene. Du blir ryddig, og du lærer deg å ha få ting her i livet. Ja, setter pris på dem. De får få små ting. Skulle jo tro at liksom i våre dager, med all mulig teknologi som vi har, at ubåter var litt gammeldags. Det er fortsatt slik at oppå havoverflaten har man jo etter hvert begynt å få ganske god kontroll. Men med en gang man kommer under vann, så er det fortsatt, vannet fortsatt ikke fullstendig gjennomsiktig, for å si det litt enkelt. Så der er det fortsatt mulig å gjemme seg. Er dette på en måte det hemmeligste vi har i Sjøforsvaret? Om det er det hemmeligste vi har, det vet jeg vel ikke helt om. Det har vel kanskje ikke lov å si. Men ja, det er jo vel riktig det at vi er omspunnet med en viss mystikk. Det er jo en del av en ubåtmanns natur, er jo å holde kortene tett til brystet. Hvor skal vi? Hvor lenge skal vi være vekke? Hvor langt kan vi gå? Hvor dypt kan vi gå? Hva er planen? Det er jo det som gjør en ubåt relevant. Det at den er et så stort usikkerhetsmoment for en eventuell motstander. Her inne i torpedorommet står Olav. Du er vernepliktig. Hvordan er det å ha tjeneste på ubåt? Det er veldig spennende. Det er noe annet enn de fleste andre får være med på. Hva får du oppleve da som vernepliktig på ubåt, synes du? Nei, det er seilinga da, som er det morsomme. Å bruke disse systemene, som da er eldgamle. Og de funker jo så det suser. Men hvordan er stemningen og bord? Altså, hvordan er det som vernepliktig å være her sammen med de andre? Det er veldig god stemning ombord. Du blir mer kompis med offiserer og befaler enn du ville vært på noen andre fartøy, fordi vi bor så tett på hverandre. Så det går veldig mye i navn i stedet for grad. Forholdet mellom offiserer og mannskaper har jo utviklet seg i retning av at i forhold til det forsvaret jeg var vant til, med mye sterkere hierarkier og hilseplikt og alt mulig rart, så er jo det moderne forsvaret nærmest, har jo nærmest en disiplinkode som ligner på en gjennomsnittlig barnehage. Man er hyggelig og vennlig med hverandre. Og det er fullt mulig at det er effektivt. For det er jo, skal man ha ressurssterke, intelligente mennesker, så må man også opptre på en ressurssterke og intelligent måte. Så jeg tror det er en god investering. Jeg klager ikke over at liksom den stramme linjen der. Men likevel, det må være en autoritet. Det er noen som må gi ordre, og ordre betyr at du av og til forteller folk å gjøre noe som de helst ikke vil gjøre, så gjør de det likevel. Altså, du må få folk til å gjøre ting som de helst ikke vil. Men jeg tror at en offiser fra 1820 som kom i en stridssituasjon i Afghanistan i dag, for eksempel, han ville
oppleve at ordre ble gitt og folk følger ordre. Altså, det fungerer. Dykkinga i marinen begynte på midten av 1800-tallet. Det var først og fremst utbygging av Karl Johansvernes verft i 1850- og 1860-årene som krevde hjelp fra dykkere. Utover i 1870- og 1880-årene ble det mer og mer vanlig at dykkere fulgte med fartøyer på tokt. Hjelmdykking på gamle måten drev forsvaret med frem til slutten av 1980-tallet. Minevesenet hadde behov for dykkertjeneste og startet militære dykkerkurs i 1913. I 1953 begynte utdanning av froskemenn og undervannssabotører ved Bolerne og Horten. Det var det første av sitt slag i Norden. Senere begynte de også å utdanne lettdykkere for tjeneste ombord på fartøyer. I dag gjennomfører minevåpene opprydding av miner fra både første og andre verdenskrigen, både i Norge og i utlandet. Modernisering av metoder og utstyr pågår kontinuerlig for å sikre våre farvatter på best mulig måte. At kystvakter er til stede i nordområdene har vært helt avgjørende for å dempe konflikter og sikre norske interesser i nordområdet. Konflikter knyttet til grensetvister, suverenitet, nærings- og fiskeriinteresser har vært løste og handhevet uten unødvendig maktbruk. Men med fasthet når det har vært nødvendig. Du er skipssjefen på KV Svalbard. Ja. Og hva slags fartøy er dette? Dette er det største kystvaktfartøyet som Norge har. Det er et fartøy på 103 meter. Vi er 6500 tonn, og vi er en besetning på 50 mann. Og dette er den eneste isbryteren vi har i kystvakten. Og i hele Norge. Men kystvaktene er jo et viktig samfunnsbidrag for nasjonen vår, ja. Og passer på områdene våre og fisken vår og dette, men dette er jo ikke noe vi har begynt med i nyere tid. Nei, nåværende form så ble vi opprettet 1. april 1977, men historikken til kystvakten går jo helt tilbake til den dansk-norske tiden, altså 1500-tallet. Og vi kan dokumentere det første kystvakttoktet, som faktisk var ute fra København 5. juni 1587. Oi. Hva som kom ut av da er ikke så skrevet så mye om, fordi at i 17. april 1599 så var det den danske kongen selv, kong Christian den 4., som reiste på tokt fra København og nord til Finnmark for å se at ting gikk som han hadde sagt, og at de følte lovene hans. Samtidig så hadde han da fått en utfordring fra svenske kongen, som hadde gjort krav om Finnmark. Så det var det egentlig det første toktet som kystvakten begynte med, så det er over 400 år siden. Og da var det samme oppgavene stort sett da? Stort sett, det er jo kontroll med handelen, og det var jo spesielt da med fisk, at det ble registrert det som ble tatt ut. At kongen fikk skatten sin. Ja, det var kemneren som var på tur. Ja, det også. Jeg lurer på hva som skjer når isen i nordområdet smelter. Da vil til dømes sjøtrafikken ta en helt annen vei, og kystvakter får nok å passe på, kan jeg tenke meg. For ikke å snakke om alt det verdifulle vi har i havet. Ja, da er vi i Belsundet sørvest for Longyearbyen, og hva er det KV Svalbard skal gjøre her? Hovedoppgaven er jo fiskeripatrulje og fiskeriinspeksjoner. Det er å kontrollere de båtene som er her, at de har lov for å være her, at de fisker den fisken de er lisensierte for, og ikke minst at det størrelsen som de fisker også er over minstemålet. Akkurat nå så skal vi ombord i den båten som ligger bak oss her. Og det er en sånn omlaster som tar fangst fra russiske fartøyer og fører da hovedsakelig sørover til Europa. So when all the fishes aboard here, you will go to Murmansk? Yes, Murmansk custom clearance, yeah. And after we are going to Wilson, Netherlands,
550 tonn. Ja, 550 tons with cod. Only. You're waiting for more? Yeah, of course. Så han får en slags godkjent stempel av deg, han nå da? Ja, han får i hvert fall ingen merknader på denne inspeksjonen. Hvordan er samarbeidet da mellom de russiske fiskerne og den norske kystvakten? Vi føler at den er veldig bra. Vi er politi på havet, samtidig som vi er en samaritan på havet. Det betyr at i ene øyeblikket så kan vi oppringe dem for ulovlig fiske, dumping. Og i det neste øyeblikket så hjelper vi dem både med dykkerassistanse, legeassistanse og andre ting. Nå skal kadettene fra Sjøkrigsskolen ut på tokt, og Bjørn, hvorfor velger dere en sånn gammel skuta som dette? Det har jo så mye fine, moderne fartøy. Vi syns det er veldig viktig å lære de grunnleggende sjømannskap og få god føling med elementene. Og det fins ingen bedre steder å lære det enn på en gammel seilskute som Statsraad Lehmkuhl. Og dette er jo ikke noe som vi har begynt med i vår moderne tid med tokt for kadetter. Vi begynte allerede i 1818. Året etter at Sjøkrigsskolen ble grunnlagt i Stavern, så var man av gårde på sitt første tokt. Den gangen brukte man jo marinens fineste fartøyer, som de hadde fram til den teknologiske revolusjonen, gikk det for seil. Men man fant ut også på slutten av 1800-tallet at det var bedre å ha den første opplæringen for seil enn på et maskinfartøy. Så selv om da Sjøforsvaret fyller 200 år og har en mengde nye fartøy, så lærer de altså sjømannskap på den gode gamle måten. Hva tror du kommer til å lære på denne lange reisen? Jeg tror jeg kommer til å lære mye om meg selv. Og evnen til å samarbeide og samspill er utrolig viktig når man er isolert og så avhengig av hverandre. Jeg tror det kommer til å bli veldig artig, utfordrende. Kommer til å lære masse nytt. Det er helt nytt for meg. Aldri vært ombord på en seilskute før. Og så blir det sikkert en del våkenetter. Mye lite søvn, mye arbeid og kanskje litt sjøsyk. Land som Norge som har så mye kyst og så mye hav, så vil Sjøforsvaret alltid være veldig viktig. Selv med helt andre scenarioer for krigs- og trusler, så er det klart at både kystvakt, Sjøforsvaret, sikringen av kysten vår er viktig. Også denne deltakelsen i internasjonale operasjoner. For i dag bekjemper vi først og fremst trusler mot Norge ved at det internasjonale arbeidet for å forhindre krig er sterkt. Det er en nederlandsk historiker som heter Jan Romein, som har skrevet en historiebok om krigene mellom Storbritannia og Nederland på 1600-tallet, altså sjøkrigene. Og han påpeker jo da at disse to stormaktene på havet, de vant annenhver krig. Og han kaller dette for det hemmende forsprangslov. Nemlig at de folkene som vinner en krig, har mindre impulser til å forandre sitt forsvar enn de som taper en krig. Og hadde ikke det vært for
Tysklands håpløse styringsstruktur med Hitlers vanvittige førerprinsipp. Man tenkte i Tyskland i krig som hadde vært styrt av en markedsøkonomi, som kanskje ville fått V2-rakettene i gang fortere. Tyskerne utviklet et jetfly og fikk på vingene. De hadde raketter, de hadde ballistiske raketter, som ble forsinket på grunn av den tøvete måten man var organisert på. Men tenk deg om de hadde hatt den samme dynamikken som amerikanerne hadde. Så greide amerikanerne atombomben, men tyskerne klarte jo en rekke av de andre stridsmidlene i etterkrigstiden, for de hadde tapt Første verdenskrig. Det passer med Romains tese om forspranget er hemmende. De som taper har større motiv for å være kreative enn de som vinner. Og det ble jo liksom, på en måte litt dystert for NATO-alliansen da, i og med at vi er seierherrene. Så hvis vi utroper oss som seierherre, så er det jo antagelig i Kreml. De sitter i dag og lurer på hva de kan gjøre for å knekke det de vet om NATO. Norge er et bittelite land langt mot nord. Vi har en av verdens lengste kystlinjer, og naturressurser mange bare drømmer om. Siden leidangsordningen på 900-tallet har sjøforsvaret passet på Norge, og at det moderne sjøforsvaret feirer 200 år er en fin ting. Men ingenting kommer gratis. Det koster penger og liv å ha et forsvar. Vi i Norge er heldig stilte, og vi har mye av alt. Skal vi da ikke hjelpe å forsvare andre folk i andre land også? En dag er det kanskje vi som trenger hjelp.